President, det en underlig opplevelse i Stortinget å høre Senterpartiets representant Per Olaf Lundteigen holde omtrent det innlegget jeg selv hadde tenkt å holde. I hvert fall når det gjelder eksempelet. Og det helt riktig som representanten Lundteigen sier, president, at det har vært korrekt politisk tale. Eksempelet han tar opp fra Trøndelag og landbruksdirektørene, som setter grunnlaget for politikken i tvil, er utrolig viktig. Og Høyre har selv reist denne problematikken gjennom artikler, blant annet i Nationen, og gjennom å delta i den offentlige debatt på annen måte. Så jeg slutter meg absolutt til Lundteigens innlegg her. Jeg ser at han er på fullstendig kollisjonskurs med sine kamerater i regjeringen, men jeg tror det er bra å være fritalende på dette området. Og det kolliderer jo helt med det som en av de foregående talere snakker om, at Høyre ønsker å ikke ha noen politisk regulering av landbrukspolitikken. Det er jo fullstendig feil. Ja, det er riktig at vi ønsker å endre på innretningen, men vi snakker totalt om 20 milliarder kroner, president, direkte og indirekte, som brukes politisk inn mot matproduksjon, foredling og landbruksproduksjon. Og det Høyre ønsker å endre på er relativt lite. Og det å bruke denne debatten som gjelder småkraftverk, til å gi en katastrofebeskrivelse av hva som ville skje hvis vi skulle få en annen regjering, hvor Høyre kanskje til og med var den dominerende part, det, president, er på kanten av å være usaklig. Og når talere som Lange Nordahl og andre sier at det er en avsporing av debatten å diskutere småkraftverk, fordi at man tjener penger på det, fordi at det er gode resultater, da stiller jeg meg undrende, president, fordi at i interpellantens innledning så sier han nemlig, og det kan også landbruksministeren godt merke seg når landbruksministeren mener at kanskje andre burde svare bedre på dette, fordi at der står det at hvert år ser vi at mange gardsbruk blir lagde ned og bruk blir fraflyttet og stående tome. Kanskje ikke noen god nynorsk, president, men kanskje en veldig god beskrivelse av det som er situasjonen i norsk landbruk, det som er bakgrunnen for interpellantens bekymring, og det som er bakgrunnen for at han ønsker at binæringer kan bli mer lønnsomme. Og da er det underlig å høre representanter fra Senterpartiet, eksklusiv Lundteigen, si at dette lønner seg for godt, dette ligger på siden av det vi skal diskutere. Nei, president, la oss diskutere hva som kan være godt for norsk landbruk, hva som kan være godt for binæringer, for tilleggsnæringer, i stedet for å bruke en så god anledning til å skremme med hva som kan skje om vi skulle få et annet regime, som jeg oppfatter at representanten Lundteigen nærmest er en talsmann for i øyeblikket. Takk, president.